Redd meg, er du glad? Der solen brenner, til svetten renner. Jeg har reist med dans og spøk. For egentlig slår det bare på øyekontrakt, mens han begynner på øye, sånn at da kan du ikke gå inn på samme, så da la jeg meg en over igjen. Men jeg kan jo bare ligge på øyekontrakt, så kan jeg fortsette, så kan vi heller legge på en som bare øye. Ja, prøv det. Et eller annet sånt. Øyekontrakt. Kjempebra. Vi hører hvordan det høres ut sammen. Samme trakt. Ok, prøv det. Hva du tror? Jeg tror det blir jævlig bra. Er du klar, Simon? Ja. Cool, da tar vi den en gang til. Nå har du stemmen. Øyekontrakt. Det tror jeg blir veldig bra. Ja, får høre det. Aldri i mitt liv. Neida. Og så legger vi bare på liksom der. Det var jo fint. Ikke sånn. Det blir jævlig fett. Det er noe vi kan ha med. De der er ikke med. Da tror jeg du skal skvise nippelen min om jeg skal komme opp. Ta den der. Kontrakt! Ja, du får prøve det. Men kanskje at den kommer den andre gangen? Så du mener at vi... At ja, vi det kan vi gjøre. Først er det bare den kan, og så kommer den andre de to siste gangene. Daddy! Kontrakt! Cool. Hører jeg sin helhet? Ja. Du får et klimaks der, og så er det. Ja, fint den. Du er needed, for du skal legge klimakset. Ok. Du, at du dubber skarpen på en måte, men at du bare... Det er bare en... Ja, det er jeg mer enig. Det tror jeg kan funke veldig bra. Cool! Katteklor. Jeg leker med katta. Hører jeg? Leker med katta? Ja. Oi.